tre firkanter, en rød firkant, en blå firkant og en gul firkant. Du skal ha kontroll på din egen ball, men du skal samtidig prøve å få bort ballen til den andre. Og så kommer jeg til å blåse i fløyta, og da det å se hvem som har kontroll på ballen inne i firkanten. Så da går dere inn i rød firkant først. Hvis du mister ballen, så skal du inn i neste firkant. Og da står du og venter på motstandere. Mister du ballen, så går du inn i neste firkant. Ok? Ja. Da blir det nesten at du starter her, og mister du ballen, så går du inn i blå. Mister du ballen i blå, så går du inn i gul. Bra. Da kjører vi.